Så i denne videoen skal vi takle litt om faktorisering av algebrauttrykk og forkorting av brøker. Og det betyr mer manipulering av tall. Så vi skal lære hvordan å manipulere tallene i et brøk. Litt mer komplisert brøk enn denne her, så at vi kan forkorte det og forenkle det. Så hvis vi ser på denne her, den skal ikke være noe særlig problem å forenkle eller forkorte. Fordi hvis vi husker at 10 delt med 10 er 1, så på en måte blir de borte. De er ikke borte, men nå er de 1, så de har ikke noe særlig stor betydning. Og det samme med 4, at 4 delt med 4 er 1. Og da har vi igjen 8 delt med 2, som er likt 4. Så den var ikke noe særlig problem. Men hvis vi ser på denne her, på noen måter det ser ganske enkelt ut også. Hvis vi tenker at vi kan jo dele 3 med 3, og vi kan dele 6 med 3, og vi kan dele 6 med 6, og den også med 6. Så vi ser at det er en sammenheng her. Men hvis du tenker at du kan bare gjøre som du har gjort over her, så tar du feil. Fordi denne plusstegn her gjør det, så du kan ikke bare gå inn og begynne å for eksempel krysse av denne 6 og denne 6. Det funker ikke. Så en enkelt regel er at hvis du skal begynne å bare krysse bort ting som vi gjorde i den første, så må alle leddene være ganget sammen, som de er i den første eksempel. Og med faktorisering, det vi skal egentlig gjøre er vi skal faktorisere og på en måte manipulere. I den skal vi manipulere denne del, så at i stedet for 3x pluss 6, vi skal få noe ganger noe annet. Jeg skal ikke gjøre denne eksempelen nå, vi skal gjøre det litt senere, men den blir ikke noe problem, og etter hvert så kan du også takle eksempler som denne her, som kan kanskje se litt forferdelig ut. Men når du skjønner hvordan du kan faktorisere ting, så kan du i hvert fall med de hvor det er mulig, og i denne er det mulig, å gjøre det som er i toppen av denne brøk og i bunn, i stedet for noe pluss noe annet, vi kan gjøre det til noe ganger noe annet. Og da hvis det er ting at vi kan begynne å forkorte, kan vi da gjøre det. Som vi gjorde her i den første eksempel. Så det vi gjør først er å øve litt med bare faktorisering, og så etterpå skal vi forkorte noe brøker som kan til slutt se så forferdelig ut som denne der. Vi tar denne her først, og når vi skal faktorisere noe. Aller første vi skal gjøre er å prøve å se hvilken verdier kan vi dele alle leddene med. Alle verdier i denne matteuttrykk. Hvilken av dem kan vi dele alle dem med? Så i det første så ser vi at i den begge verdier har en x oppi. Begge deler. Den har også har et tall, men det har den andre
ikke. Så det de har sammen, eller felles, er at begge har en x-verdi oppi. Da kan vi tenke at vi kan faktorisere den ved å dra ut den en x fra hver, hver led. Så vi, hvis vi tar den en x ut, så kan jeg sette den her. Og da blir det noen parenteser. Og målet her er at nå skal jeg gange den x med to verdier innenfor parentesene, så at svaret på dette, når jeg ganger x med de to ting, er det. Så at de er jo likt. Husk hvor viktig den er likt tegnet er. Så hvis du tenker x ganger hva er 6x? Det er x ganger 6 er 6x. Og x ganger hva er x igjen? Det er jo x. Så da kan vi se at dette her er likt med dette her. Og nå, i stedet for at vi har to verdier at er plusset sammen, vi har to ting som er ganget sammen. Det er jo et plusstegn som ligger her, men på grunn av at alt av det ligger innenfor parenteser, så kan vi se på dette som en ting. Så det er har to ting som er ganget sammen, x og 6 pluss x. Så i den neste eksempel, igjen, vi må finne ut hva de to verdier har felles. Og den første har en i-verdi, men den neste har ikke en i-verdi, eller i-variabel oppi. Så det eneste vi kan jobbe med er den 45 og den minus, ikke glem det, minus 18. Så det vi skal prøve å tenke er, hva kan vi dele både 45 med, 45 og 18 med? Og det største tall at vi kan dele begge med er 9. Så hvis jeg tenker da at jeg deler 45 med 9, da får jeg, først må jeg ta 9 her. Så jeg vet at jeg kan dele begge to med 9. Da setter jeg 9 her, og så blir det noen parenteser. Første spørsmål er, hva kan jeg ganger 9 med, så at svaret er 45i? Og det blir 5i. 9 ganger 5 er 45, og så har vi i her. Så 9 ganger 5i er 45i. Neste spørsmål er, hva kan jeg gange 9 med, så at jeg får minus 18? Og det er minus 2. Så nå har jeg 9 ganger 5i er 45i, og 9 ganger minus 2 er minus 18. Så dette er likt med dette, og igjen, superviktig at de er likt. Det er ikke noe vits hvis de er ikke likt. Og så nå har jeg to ting som er ganget sammen. 9 ganget med 5i minus 2. I det neste så merker jeg at begge verdier har en x-verdi. Der og der. Og begge har et tall. Og når jeg ser på tallene, jeg kan dele 6 med 3, og jeg kan dele 3 med 3. Så nå kan jeg ta ut enda mer enn bare et tall som jeg har gjort her, eller en variabel som jeg har gjort her. Jeg kan ta ut begge deler. Så hvis jeg kan dele begge tall med 3, så kan jeg sette ut en 3 her,
Og jeg kan også dele begge verdi her med x, fordi begge inneholder en x-verdi. Så da kan jeg sette 3x her. Og da kommer parenteser igjen. Da blir spørsmålet, hva ganger 3x gir meg 6x igjen? For å få den 6-delen, så er det ganger 2. Og for å få x igjen, så må jeg ha 1 til x. Så 3x ganger 2x er 6x igjen. Så nå er det denne delen likt. Og så nå skal jeg få en minus 3x er neste. Så 3x ganger hva er minus 3x? Og det er nesten sånn trikspørsmål, men det er egentlig enkelt. 3x ganger minus 1 er minus 3x. Nå har jeg faktorisert den. Jeg har igjen to ting som er ganget sammen i stedet for å ha sånn minus eller plusstegn i midten. Og så i den siste her, så har vi både tall, 3 og 6, og en b-variabel i begge. Så da vet jeg at jeg kan prøve på å jobbe med tallene, og igjen her, jeg kan dele 3 og 6 med 3. Og så siden jeg har en b-verdi i begge, så kan jeg også ta ut en b. Da kommer parenteser. Spørsmålet er 3b ganger hva er 3b i det tredje? Og det blir b igjen. Så 3b ganger b igjen er likt med 3b opphøyd i det tredje. Og så til slutt må jeg få noe hvor 3b ganger noe er minus 6b. Og det blir bare minus 2. Fordi 3b ganger minus 2 er minus 6b. Så det var noen eksempler rundt faktorisering. Nå skal vi ta denne ny kunnskap med og begynne å jobbe med brøker, at vi har lyst til å forkorte, men må faktorisere for å få det til. Og jeg skal bare si kjapt at kommer det en uttrykk som har flere enn bare to ledd, så det går bra. De bruker akkurat samme teknikk. Du må se hva er felles med alle de verdier i de matteuttrykkene. Og så kan du bruke akkurat samme teknikk. Så jeg skal ikke gå gjennom det, vi skal gå rett over til brøk. Men ikke bli forvirret hvis ting blir litt større. Og det er sant i matte hele veien. Ofte når du har en teknikk, så du kan bruke det både på små og store ting. Så i første brøken her, så igjen, det kunne vært deilig at vi kunne bare ta bort en 6 og 3 og la en 2 sitte opp her, men det går ikke. For på grunn av den plusstegn opp her, vi må få to ting opp her som er ganget sammen for å gjøre en enkelt forkortingsteknikk. Så da må vi faktorisere toppen. Hvis jeg gjør det, så kan jeg se at jeg har en 3er her og en 6er her. Begge to kan vi dele med 3. Så i toppen nå kan jeg skrive 3 ganger i parenteser i pluss 2. Fordi alt av dette her er likt med alt av dette her. Men nå har jeg to ting som er ganget sammen. Og så dette er over 3. Nå kan jeg bruke den enkelte forkortningsmetode, at hvis alt er ganget sammen, jeg kan se at 3 delt med 3 er 1,
Og da er det at til slutt jeg har bare i pluss 2. Så det er svaret når vi forkorter den, vi får i pluss 2. Så selvfølgelig i pluss 2 er litt mer deilig å jobbe med enn alt dette her, og det er derfor vi lærer å forkorte brøk som dette her.